Gjertrud Gynge, gratulerer med Hedda. Takk. Fabelaktig. Du, Ales, hun jo en sånn vev av minner. Men hun både gammel og ung. Kan du si litt om hvordan du fant fram til henne? Ja, altså, Luc Perceval, regissøren, han har laget en egen dramatisering hvor Ales er en allvitende forteller som går gjennom de tre bøkene. I tillegg da, så ville jo Luc at jeg skulle være cirka 100 år gammel. Hvordan en 100 år gammel kropp da? Skal jeg demonstrere? Ja, kan du? Ja. Her kommer Ales. Her er jeg. Det er liksom den kroppen, og veldig stiv i nakken. Og så med foten litt sånn ja. Ut til siden. Dette er Ales. Dette er 100 år. Hva er det med Fosses tekster som gjør at det egner seg som for teater? For meg er det at Fosse er en spillemann. Og han skriver som en spillemann, så han lager musikk. Teksten hans er musikk. Det er en nytelse å jobbe med. I tillegg så er det jo det tematiske. Og jeg treffer jo så mange som sier at denne teksten treffer dem nettopp fordi de selv blir gående og tenker på hvor de kommer ifra. Ja. Jeg siterer min sønn. Kult. Ja. Jeg er enig, det er veldig kult. Det er veldig kult, ja. For deg da, personlig, kan du si litt om hva Hedda-prisen for denne rollen betyr? Dette var et arbeid som krevde absolutt alt av meg. Kanskje alt jeg har lært. Så den traff meg på et utrolig bra sted i livet. Det var akkurat noe. Måtte få denne utfordringen. Gratulerer igjen. Jo, takk. Masse gratulerer.